fritidsdag i England gikk lordens hustru inn i kirken for å bote for den siste synden sin. Og da hun så ham litt gikk ut og andakten var slutt, da fikk den unge lady se en høy og vakker gutt. Bli med meg hjem, min kjære venn, og bli hos meg i natt. Bli med til meg og vær mitt selskap i den lange natt. Åh nei, sa unge Matty Groves, det våger jeg nok ei. Jeg ser av ringen på din hånd at lorden elsker deg. Nå Donald for av sted, min venn, og kommer ei igjen. For morgens solen lyser inn i stuen i mitt hjem. Men lordens tjener sto et sted i skyggen av et tre, og overhørte fruens ord om det som ville skje. Og tjeneren sto sin herre nær, han sverget ved sin Gud at lorden skulle vite alt, og gilte straks med bud. Favnet om Matty Groves og tok en liten blunn. Da kom Atle Donald hjem og sa i samme stund: hva syns du om min egne seng og om min dyne varm? Hva syns du om min kone som sover på din arm? Jeg liker godt din egne seng og dynen din så varm, men best av alt din kone som sover på min arm. Stå opp og kjemp, skrek lorden vil, stå opp og kjemp for ditt liv. Men lorden hadde blanke sverd og Matty bare kniv. Det beste sverdet gir jeg deg, lord Donald, er ei feig. Vi kjemper til det siste, og min kone, du og jeg. Og Matty Groves, du eldet kort, for lorden sverd ble brutt. Men lorden stakk med brukket sverd, og Mattys liv tok slutt. Og lorden sa til fruen sin: nå vil jeg spørre deg, hvem syns du best om av oss to, Matty eller meg? Da fruen svarte kort og hardt, ble lordens ansikt hvitt. Jeg kysser heller Matty slik enn deg med godset ditt. Da trakk lord Donald sverdet fram for annen gang den dag, og sendte straks sitt kjære Viv i gulvet